Kjære alle sammen, velkommen til LO Innomets webinarserie 2021. Denne våren skal vi ha webinarer over fem temaer, der innlederne skal ta for seg LOs politikk. De fem temaene er sosial boligpolitikk, arbeidsliv, sikkerhetsnettet, oppvekst og utdanning og gambling med fellesskapet. Gode venner, til høsten er det stortingsvalg, og i forbindelse med det så gjennomfører LO en medlemsdebatt. Og med nesten 1 million medlemmer er vi en stor samfunnsaktør. Våre webinarer er en av mange måter å gi alle medlemmer en stemme i debatten på, for din stemme teller. LO Innlandet skal utfordre stortingskandidater i fylket på de sakene som er viktigst for våre medlemmer. Og underveis i dette webinaret kan du bidra med spørsmål i chatten, eller du kan stille spørsmål til innlederne, der noen av innspillene vil bli tatt opp til diskusjon på slutten av webinarene. Og du kan si hva du mener til stortingskandidatene, og før valget vil vi be dem om klare svar. Politikk er å ville. LO Innlandets medlemmer og tillitsvalgte vil påvirke politikken. Sammen er vi opptatt av et sterkere fellesskap. Hvis du vil engasjere deg videre, kan du bli med på de kommende webinarene. Eller du kan legge inn en av våre Facebook-profilrammer. Link til både webinarene og profilrammer finner du på våre web- og Facebook-sider. Vil du vite hva som skjer med innspillene og debattene fra webinarene, ja, da kan du følge oss videre på Facebook. Velkommen til vårt fellesskap. Hei, da vil jeg på vegne av LO Innlandet ønske velkommen til webinaret med tema arbeidsliv. Dette er det andre webinaret av en serie på fem som vi skal holde utover våren. Velkommen også til Trude Tindvin fra LOs ledelse som vi innleder på vårt tema. I løpet av webinaret vil dere også bli kjent med Lisbeth fra vårt kontor som vil utgjøre moderatorfunksjonen. Vi har satt av en time til dette webinaret slik at senest klokka 19.00 vil vi avslutte. LO Innlandet har satt opp tema om arbeidsliv, fordi vi ser økende motsetninger mellom høyrekreften og arbeiderbevegelsen, mellom de som fører en politikk som går i retning av større forskjeller i samfunnet, med todelt arbeidsliv og svekkelse av arbeidstakernes rettigheter, og de som ønsker et sterkere fellesskap. Økt press på lov- og avtaleverk bidrar til å svekke arbeidstakernes rettigheter, men den utfordrer også den norske arbeidslivsmodellen, som gir små lønnsforskjeller, høy sysselsetting, høy verdiskaping og øker bedriftenes lønnsomhet. Anstendige lønns- og arbeidsvilkår i alle bransjer, i alle deler av arbeidslivet, er helt fundamentalt for vårt samfunn. I dag er det mange som kjenner seg utrygge for jobben. I deler av arbeidslivet foregår det sosial dumping, og arbeidsfolk i enkelte bransjer utsettes for kriminalitet. Faste ansettelser er grunnmuren i arbeidslivet. For mange jobber deltid og får ikke faste jobber. Folk som står med mobiltelefon i handa og venter på beskjed om faste oppdrag eller tilkalling. Den konstante mangelen på forutsigbarhet. Et anstendig arbeidsliv er ingen selvfølge. Det må forsvares for å bevares. LO vil ha større trygghet i arbeidslivet, jevnere fordeling og arbeid til alle. Og gjøre en innsats for at de som står utenfor arbeidslivet kan ta de jobbene som skapes, er den beste investeringen vi kan gjøre for fremtidens velferdsstat. Da må vi ha politikere som spiller på lag med fagforeningene, politikere som jobber for å styrke det organiserte og seriøse arbeidslivet, og politikere som prioriterer arbeidsplasser og sysselsetting. Jeg skal snart gi ordet til vår innleder, men vil først opplyse om at dere kan legge inn spørsmål og kommentar i chatten, så vil Lisbeth stille spørsmålene videre til Trude etter hennes innledning. Spørsmål og innspill som kommer inn vil vi også ta med oss videre til
innlandet stortingskandidater nærmere valget. Da gir jeg ord til deg, Trude. Vær så god. Takk skal du ha for det, Iver Erling. Jeg har først lyst til å starte med å skryte litt av alle de tusen av tillitsvalgte som verver nye medlemmer til og med midt under pandemien. LO-forbundet teller jo nå 970 000 medlemmer, og det er jo ny medlemsrekord. Mange av de nye medlemmene er også unge, og det må jo bety at den jobben vi gjør for å sikre tryggheten og inntekten til arbeidsfolk, også under koronakrisen, er viktig og riktig. For da Norge stengte ned i mars i fjor, så spratt jo ledigheten opp til over 300 000 helt ledige. Og 180 000 av disse var permitterte, og i dag er godt over 200 000 helt eller delvis ledige, og hele 60 000 av disse har vært helt ledige siden i fjor vår. Og disse kommer jo på toppen av de som allerede står utenfor arbeidsmarkedet, og for dem så har jo veien inn blitt enda lenger. Krisen rammer skjevt, kriser gjør ofte det. Arbeidsledigheten er størst innenfor reiseliv og transport, butikk og salgsarbeid, og betydelig høyere blant innvandrere, unge og lavtlønte. Vi krever at folk skal ha trygghet for liv, helse, inntekt og arbeid, men vi har en regjering som stritter imot når det gjelder tryggheten i vanlige folks liv. For det vi opplevde da Norge stengte ned i mars i fjor, var at regjeringens oppmerksomhet kun var rettet mot hvordan man kunne sikre næringslivets behov i krisa. Da regjeringen la fram sin første krisepakke i mars 2020, så lå det samtidig an til at en ekstraregning for de to første ukene måtte tas av arbeidstakerne. Så en vanlig ansatt lå an til å tape 7200 kroner på regjeringens forslag til nye permitteringsregler, og LO måtte kjempe for å sikre at de permitterte fikk kompensert dette fra staten. Samtidig som det ble etablert støtteordninger for næringslivet uten noen krav, hverken til utbyttebegrensninger eller oppsigelser. Og det er selvfølgelig helt uakseptabelt, og det sa vi klart ifra om, uten at det overrasker veldig at Høyre-regjeringen var uenige med oss der. LO har gjennom hele koronakrisen måttet jobbe aktivt for å sikre tilstrekkelige støtteordninger, både for enkeltmennesker og bedrifter som rammes. Vi har fått gjennomslag for en forhøyet dagpengesats for ledige og permitterte, og at lærlinger som mister lærlingeplassen eller blir permitterte, gis en inntektssikring på nivå med lærlingelønna. LO tok også opp behovet for utvidet omsorgslønn under nedstengingen. Beskjeden fra arbeidsgiverorganisasjonene var i første omgang at man ikke hadde krav på omsorgslønn for å være hjemme med barn når skolene ble stengt. Men her fikk man heldigvis raskt politisk vedtak på plass om utvidet omsorgspermisjoner. Og det har nå blitt enklere å ta utdanning mens man mottar dagpenger, noe som LO har kjempet for i mange år, også før koronaen. LO har også fått gjennomslag for midler til kompetansetiltak, som flere nye bransjeprogrammer og for kompetanseutvikling og oppskalering av eksisterende digitale tilbud. Og for LO så var det jo uhyre viktig å få på plass lønnskompensasjon for de som ble permittert, og å sørge for at permitteringsordningen ble utvidet så lenge pandemisituasjonen pågår. Og det har vi klart å kjempe gjennom ved hver eneste korsvei, men jeg må si det har vært en seig materie å få regjeringen med på dette. Men heldigvis så har vi allierte på Stortinget. LO og Arbeiderpartiet er to grener på samme tre som er vår bevegelse, arbeiderbevegelsen. En faglig gren og en politisk gren. Vi kan være rykende uenige, men vi vil i samme retning, og vi har staket ut denne kursen gjennom mange år. Men vi har som sagt en regjering som på åttende året sleper bena etter seg, og som stritter imot når det gjelder tryggheten i vanlige folks liv. Ledet av et parti, Høyre, som i nesten hele sin historie har hatt sin hovedoppgave i å jobbe mot oss og vanlige folks interesser for å sikre de som har mest fra før. Og hva har vært vår beste vern mot pandemien?
Norge er jo uten tvil i en langt bedre situasjon enn de fleste andre land. Og svaret på det er jo et sterkt velferdssamfunn. Koronakrisen har demonstrert betydningen av gode velferdsordninger som dagpenger, omsorgspenger og lønn under sykdom. Og alt dette har jo blitt til under sterk motstand fra høyresiden og kapitaleierne opp gjennom historien. Det er godt dokumentert. Og samfunnet, som kanskje i lang tid har tatt disse tingene for gitt, er nå mer oppmerksomme. Vi er blitt oppmerksomme på hva en solid velferdsstat betyr. For beredskapen, for helsa, for velferd og for små forskjeller. Og det er også tydelig for alle hvordan regjeringen med sin hodeløse kuttpolitikk i offentlig sektor holder på å hvelve hele balansen. For kommunene, den viktigste motoren for å sikre velferd og arbeidsplasser i det enkelte lokalsamfunn, må settes i stand til å være en sysselsettingsmotor i økonomien når det trengs. Hjula må settes i gang igjen, og det må satses på arbeidsmarkedstiltak, og det er mange som nå trenger ny kunnskap og kompetanse for å komme seg inn i arbeidslivet. Og det er mange uløste oppgaver i dette landet. Statlige virksomheter må settes i stand til å gi et utvidet tilbud. Kommunene vil mange steder trenge flere egne ansatte og øke takta i vedlikehold og investeringer som vil gi jobber for lokale bedrifter. Og da nytter det ikke med de holdningene som regjeringen viste i revidert nasjonalbudsjett i fjor. Og jeg siterer: utgiftene i offentlig forvaltning var allerede på et høyt nivå som andel av verdiskapningen i økonomien før denne krisen. Vi må unngå at tiltakene varig øker offentlig sektors andel av økonomien. Sitat slutt. Altså, jeg kommer fra privat sektor, og jeg vet at Norge trenger flere arbeidsplasser der. Men det å ha noen i førersetet som er redd for at det blir flere offentlige arbeidsplasser, det er det siste vi trenger nå. Offentlig sektor må ha ressurser nok til både å fylle sine samfunnsoppdrag og samtidig kunne møte kriser. For kuttene i staten har svekket NAVs mulighet til å yte rask hjelp til permitterte og ledige. Kuttet har forsinket skatteetatens evne til å iverksette og kontrollere kompensasjonsordningene. De har svekket Folkehelseinstituttet, de har svekket Arbeidstilsynet, og de har svekket kampen mot arbeidslivskriminalitet og sosial dumping. For det holder ikke med nye strategier og fagre ord i kampen mot arbeidslivskriminalitet når regjeringen år etter år kutter i etatene som skal fakke skurkene. Arbeids- og sosialminister Torbjørn Røe Isaksen mener at det er påfallende at LO bare fremhever kritikk og sjelden snakker om alt det gode som gjøres i kampen mot arbeidslivskriminalitet. Innsatsen mot useriøse aktører er styrket med over 100 millioner siden 2015, sier Torbjørn Røe Isaksen. Det hjelper ikke å gi litt med den ene handa om man tar det mangedobbelte med den andre. Og etter mange år med kutt så er etatene svekka i kampen mot arbeidslivskriminalitet og sosial dumping. Det er en realitet. Og ja, tidligere LO-leder Gerd Kristiansen rosa regjeringen for A-krimstrategien da de la fram den i 2015. Men det som ble lova den gangen har ikke skjedd. Etatene som skal samarbeide om å fakke skurkene har fortsatt ikke lovhjemmel til å dele informasjon seg imellom. Fortsatt i 2021 så er det sånn at det er vanntette skott mellom etatene, og det gjør det enkelt for multikriminelle aktører å finne smutthull og gjøre tilpasninger. Og før jul så ble det kjent at politiet ikke har lovhjemmel til å bli med når Arbeidstilsynet, Skatteetaten og NAVs folk har fellesaksjoner. Regjeringens fremste våpen i kampen mot arbeidslivskriminalitet, flaggskipet A-krimsentra, knaker i sammenføyningene og tar inn vann, og er i ferd med å synke. Helt siden LO-kongressen i 2013 så satte begrepet arbeidslivskriminalitet på den politiske dagsordenen, så har vi understreket hvor viktig det er å samordne etatenes og politiets innsats. Og når regjeringen sier at de skal fakke skurkene, ja, de skal kjeppe
oppjage dem til og med, så skapes det forventninger om at så faktisk skal skje. Og det er med stor skuffelse vi ser at risikoen for å bli tatt fremdeles er forsvinnende liten, mens anmeldelsene er få, så er henleggelsene mange. Dommene og straffeutmålingene finnes nærmest ikke, fordi vi ikke har et godt nok lovverk. Så handlingsrommet for de useriøse og kriminelle, det krymper definitivt ikke. Og så er jo vi selvfølgelig svært glad for og har fått gjennomslag for at lønnstyveri nå skal bli straffbart og også plasseres i straffeloven. Det fortjener Røe Isaksen ros for. Men utenom det så er det et dystert regnskap som vi kan føre over de siste årenes innsats. Av Arbeidstilsynets vel 10 000 tilsyn i fjor så førte bare 39 til anmeldelser. I 2015 så var tallet 141. Operative inspektører i Arbeidstilsynet er redusert fra rundt 300 til ca. 195 på landsbasis, mens oppgavene de bare vokser. Antallet tilsyn har også gått drastisk ned. Koronapandemien er bare en liten del av forklaringen. Viktigere er de årlige ABE-kutta, eller avbyråkratiserings- og effektiviseringsreformen, som de kaller det. Som Nasjonalt tverretatlig analyse- og etterretningssenter har dokumentert, så er det ingen grunn til å tro at kriminaliteten har blitt noe mindre. Fasadene er legale, regnskapsbøkene tilsynelatende i orden, og de profesjonelle medhjelperne, de er mange i form av revisorer, advokater og konsulenter. Så kort fortalt, vi er på etterskudd der vi burde vært i front i en kamp vi ikke har råd til å tape. Så tida for fagre ord og løfter er over, og det er på tide med handling. Og ikke minst til å gi etatene og politiet den kompetansen, de ressursene og de lovhjemmelene som de trenger for å kunne løse sine oppdrag. Og Jonas Gahr Støre, han garanterer at han innen 100 dager dersom han blir statsminister, vil ha startet innføringen av en Norgesmodell for et mer seriøst arbeidsliv. Den modellen skal ta det beste fra forskjellige lokale modeller som Oslo-modellen, Skiensmodellen og Viken-modellen, og skape en nasjonal modell i samarbeid med partene i arbeidslivet. Og dette er svært gode nyheter. LO har stått i bresjen for modellene som bidrar til et mer seriøst arbeidsliv i mange kommuner og fylker. Og det er jo sammen med de rødgrønne partiene som har flertallet der at det har vært mulig. Grovt press på lønns- og arbeidsvilkår, ofte gjennom innleie, skjer snart overalt. Oppfinnsomheten hos de useriøse er stor. Modellene for et mer seriøst arbeidsliv lokalt i kommunene har utvilsomt også vært en motvekt til regjeringens manglende innsats. Og selvfølgelig skal vi bidra til å finne det beste i hver modell og skape en nasjonal utgave som virkelig kan utgjøre en forskjell. Vi må legge lista høyt over hele landet. Og jeg tenker jo ofte på hva vi kunne ha oppnådd med en regjering som jobber med oss og ikke mot oss. I en lang rekke saker som er viktige for arbeidsfolk og fagbevegelse, stritter høyreregjeringen enten imot, eller så sleper de bena etter seg. Vi har en regjering som sier høyt og tydelig at den anerkjenner de uorganiserte arbeidslivet. Og da har man virkelig ikke skjønt fordelene av den norske suksessmodellen for hele samfunnet. Jeg vil ha en regjering som støtter opp under trepartssamarbeidet, og som trygger seriøse og organiserte aktører ved å jobbe hardt mot de useriøse. Jeg vil ha en regjering som ikke vil ha noe av at det blir stadig større forskjeller mellom folk. For gjennom 7 år så har regjeringen gjennomført en lang rekke usosiale kutt som rammer vanlige arbeidstakere, og som særlig rammer de som sitter nederst ved bordet hardt. Samtidig så har de aller rikeste her i landet fått milliarder i skattekutt. Så arven etter snart 8 år med Erna Solberg er større forskjeller mellom folk. Tiltak for tiltak, kutt for kutt, så har Norge gradvis blitt forandret. Akkurat som Erna Solberg lova i 2013.
Det er blitt dyrere å være syk når regjeringa øker egenandelen for helsebehandling. Det har i flere omganger blitt dyrere å pendle til jobben. Det har blitt dyrere å ha barn i barnehagen. Pensjonister har fått kutt i kjøpekrafta. Regjeringa har kutta feriepengene til de arbeidsledige og permitterte. De har stramma inn arbeidsavklaringspengene, og det har ført mange tusen over på sosialstønad, og offentlig sektor har blitt kutta år for år. Og dette er bare noen eksempler. Og det er vanlige folk som finansierer høyreregjeringens skattefest for de aller rikeste. Det vi trenger er mindre forskjeller og ikke flere milliardærer. Et av de temaene som opptok vår tidligere LO-leder Hans Christian sterkest, var den økende ulikheten i samfunnet. Både fordi det er urettferdig, selvfølgelig, men også fordi det heller ikke er bra for økonomien. Større forskjeller svekker tilliten i samfunnet, og dermed vilja og evnen til omstilling og vekst. Ulikhet er gift for den norske modellen, pleide Hans Christian å si. Han ønska at ulikhet skulle være et prioritert område for LO, og blant annet derfor så handla medlemsdebatten vår fram mot LO-kongressen og stortingsvalget nettopp om ulikhet. Hva er det som skaper ulikhet, og hva kan vi gjøre for å redusere forskjellene? Jeg skal ikke røpe konklusjonene av denne debatten. Det skal offentliggjøres på representantskapsmøtet vårt i mai. Men jeg kan si så mye at aktiviteten og deltakelsen i denne debatten var rekordhøy. Og dette er absolutt et tema som engasjerer LOs medlemmer og tillitsvalgte. Ulikhetene i samfunnet vårt har økt jevnt og trutt de siste 10-12 åra, både når det gjelder inntekt og formue. Omfordeling i Norge skjer gjennom offentlig velferd, skattesystemet og lønnsdannelsen. Og etter koronaen så må vi være ekstra på vakt, fordi stramme budsjetter kan brukes som begrunnelse for ytterligere kutt i de universelle velferdsordningene våre. Det betyr mer behovsprøving og mer lua i handa-politikk. Og ikke bare er dette uverdig, en slik politikk vil bidra til å svekke oppslutningen om velferdsstaten og dermed også skattemoralen. Folk vil ikke være villige til å betale skatt for å finansiere ordninger som de ikke selv tar del i. Og i tillegg så kan arbeidsledigheten bli brukt som argument for å kutte ytterligere i formuesskatten. Til tross for at dette ikke finnes fnugg av bevis for at skattekutt gir flere arbeidsplasser. Tvert imot, ulikheten vil fortsette å øke, og de aller rikeste vil nyte godt av skattekutta, samtidig som de fattigste er de som rammes hardest av velferdskutta. Så ulikhet er gift i den norske modellen, og nå er det arbeidsfolks tur. En ny regjering må sikre tryggheten i arbeidslivet. Faste ansettelser må styrkes som grunnregelen i norsk arbeidsliv. Det betyr at innleie må reduseres og reguleres strengere. Den generelle adgangen til midlertidige ansettelser må fjernes. Arbeidsmiljøloven er en vernelov. Utviklingen med stadig flere atypiske tilknytningsformer og kreative virksomhetsorganiseringer viser et behov for endring. Arbeidstakere skal behandles og beskyttes som arbeidstakere. Så arbeidstakerbegrepet må klargjøres, og muligheten for å maskere arbeidstakere som selvstendige eller oppdragstakere må lukkes. Og arbeidsgiveransvaret må i størst mulig grad legges dit de reelle beslutningene treffes og de økonomiske interessene ligger. Arbeidsgiverbegrepet må utvides slik at muligheten for å organisere seg bort fra arbeidsgiveransvaret stoppes. Vi ønsker et arbeidsliv der alle har en lønn å leve av og en arbeidstid å leve med, der man ikke slites ned, skader seg eller dør, og hvor vi opplever medbestemmelse og mening med jobben vi gjør. Så vi trenger en ny regjering som lytter til vanlige folks interesser. Vi trenger en ny regjering som prioriterer arbeidsplasser og sysselsetting framfor å kutte i formuesskatten til landets rikeste. Og det skal vi få til i september. Nå er det deres tur. Takk for meg. Tusen takk for en spennende innledning. Jeg ser vi er mange seere her, og vi har også spørsmål til deg.
Det første spørsmålet kommer fra Frøydis Elisabeth Sund. Og hun sier, veldig bra innlegg, men mener du det du sier om at det bare er Arbeiderpartiet som er støttespiller for LO på Stortinget, fordi dere er en fellesorganisasjon? Jeg oppfatter flere partier som viktig for arbeidstakeres rettigheter, og i flere saker har SV og Rødt vært foran Arbeiderpartiet i løypa. Nei, altså jeg sa ikke at Arbeiderpartiet er det eneste støttepartiet, men Arbeiderpartiet er jo det partiet som vi har vedtatt faglig politisk samarbeid med, så det er naturlig de første vi henvender oss til. Men absolutt, vi har god dialog også med de andre partiene på venstresida, for her må vi slå alle krefter sammen, og det er viktig at de rød-grønne står sammen om viktige arbeidsspørsmål. Jeg har ikke lyd her. Hører du meg nå, Trude? Jeg har litt problemer med lyden min, så jeg fikk dessverre ikke helt med meg svaret ditt. Ja. Men Ja, jeg hørte deg jeg godt. Jeg ordner, håper jobber de litt som med ser på, lyden. hørte. Men hvis du kan ta neste spørsmål, skal jeg ordne lyden mens du svarer. Ja. Ja, jeg tror det er noe gærent med lyden min. Jeg skal ordne det til Det neste spørsmålet kommer fra Helene Hasvik Skeibrakk. Og hun lurer på, eller hun har en kommentar. Utenforskap i arbeidslivet er en utfordring, var en utfordring før covid-19. Men er dessverre en enda større utfordring nå. Her må det settes inn ekstra tiltak. I tillegg er det stor bekymring for framtidas arbeidskraft, nemlig ungdommen. Det er utfordrende å være student i disse tider. Det er utfordrende å få arbeid etter endt utdanning, og dette får store konsekvenser for den enkelte ungdom, men også for samfunnet for øvrig. Hva tenker du om den kommentaren, Trude? Ja, det er jeg helt enig i. Det er en kjempeutfordring. Vi hadde et etterslep og en stor utfordring med utenforskap også før covid-19, som jeg også nevnte i starten på innledningen min. Så derfor så har jo også LO vært forkjemper for at utdanning og kompetanseheving skal kunne bli et vanlig arbeidsmarkedstiltak. Og vi har spesielt da lagt vekt på de nesten 600 000 som ikke har fullført videregående opplæring. Det er den gruppa det haster mest med. Det er de som trenger et grunnlag for å få et grunnlag hvor de kan få fotfeste i arbeidslivet og kunne beholde en jobb og kunne videreutvikle seg i takt med utviklingen i jobben. Så vi har vært veldig tydelige på det, og nå har vi jo fått gjennomslag fra regjeringens side at man skal kunne få ta kompetanseutvikling med dagpenger, og da med ekstra vekt på de som ikke har fullført videregående. Og så er vi også veldig klar over at det er en stor utfordring og det å være student i disse tider. Og det har jo også i sammenheng med reglene om at for studenter som er heltidsstuderende, de har jo gjerne en deltidsjobb i tillegg for å subsidiere på studielånet sitt. Og de har jo havna i en utrolig vanskelig situasjon når de da ble permittert fra deltidsjobben sin og mista inntekten og da ikke fikk dagpenger fordi man studerte på heltid. Så det er også en problemstilling som vi har vært veldig på gjennom denne krisa her. Men helt klart, vi kommer til å ha en kjempeutfordring i forhold til økende utenforskapet når denne krisa er over. Så krisa er egentlig ikke over før alle er tilbake i arbeid, for å si det sånn. Men det er fortsatt Jeg er helt enig med kommentaren her. Ja, Trude. Nå er det lydproblemene til Lisbeth som bestemmer at jeg, som heter Hege Søberg, kommer ramlende inn og skal ta det neste spørsmålet. Frode Engen er fra Norsk Arbeidsmannsforbund, og han har stilt følgende spørsmål. Ønsker en felles norsk seriøsitetsmodell hjertelig velkommen. Men gode modeller på papiret hjelper lite
hvis stat, fylker og kommuner ikke fysisk følger opp kravene. Hva mener du vi må gjøre og kreve for at dette skal bli fulgt opp? Ja, etter mitt syn så blir jo det en del av den arbeidet vi da skal gjøre sammen med den nye regjeringen. Det er jo Jonas Gahr Støre som kommer med den garantien her, dersom han blir ny statsminister. For det er helt riktig som Frode her påpeker, at det hjelper lite å stille krav dersom man ikke har tenkt å følge opp disse kravene i etterkant. Og da må man ha rutiner, og man må sette av ressurser for å kunne følge opp at kravene faktisk blir etterfulgt, og det må også ha noen konsekvenser dersom det er brudd på disse kravene. Så det må jo være en viktig del av den nasjonale modellen og det løsningen man da kommer fram til sammen med arbeidslivets parter, hvordan kravene i denne nasjonale modellen da skal følges opp. Da er jeg på igjen, eller er jeg ikke på? Da prøver vi neste spørsmål, som er fra Bjørn Jarle Rødberg Larsen. Skal vi se her om jeg klarer å få den opp. Han skriver også, jeg er bekymret, særlig bekymret for ungdom som skal inn i et arbeidsmarked der det er trangere om plassen og høy ledighet. Jeg frykter at de vil akseptere arbeidsforhold de ikke burde akseptere, enten fordi de føler at de må, eller fordi de mangler kunnskap om hva et seriøst arbeidsliv er. Det er jo også færre som klarer å få seg sommerjobb, og derfor også mange som ikke har eller har den bakgrunnen med seg når de skal ut i arbeidslivet. Så kommer spørsmålet. Hva kan vi gjøre for å sikre at ungdom ikke blir tapere og ender opp med strøjobber og lave stillingsprosenter og arbeidsforhold som er for dårlig? Sterkere fagforeninger vil sikkert hjelpe, står det. Ja, og det tror jeg Bjørn Jarle vet veldig godt, at vi får ikke et seriøst arbeidsliv hvis ikke vi også styrker fagforeningene. Og det handler jo også om å gjøre det mer attraktivt å organisere seg. Og der er jo blant annet et av tiltakene er å øke skattefradraget for fagforeningskontingenten, slik at flere ser interesse av å organisere seg. Samtidig så handler det også om at flere må... Altså at sånn, aktiviteter som LOs sommerpatrulje for eksempel, har god kontakt ut mot ungdommen. Vi ruller jo ut nå LO for alle, hvor vi også oppsøker skoler og så videre. Vi jobber med arbeidsgiverne faktisk også for å ha et godt opplegg inn mot skolene for å på en måte ha et skoleringstilbud i forhold til den norske modellen. For dessverre så er jo all kunnskap om den norske modellen og hvordan det norske arbeidslivet fungerer ikke del av pensum på skolen lenger. Så det er mange tiltak som må på plass her for at vi skal kunne hjelpe de unge. For jeg er også veldig enig i at det er en stor utfordring. Og så har jo også Arbeiderpartiet egen forslag om en ungdomsgaranti blant annet. Så her er det mange ting som på en måte må spille på lag for at vi skal kunne hjelpe ungdommen fremover. Hei, Trude. Nå er jeg på plass igjen, og godt å høre svaret ditt endelig. Litt trøbbel med lyden, men nå har vi et spørsmål til her fra Åse Kari Kobbersletten. Hun skriver, de mafiøse virksomhetene som driver med arbeidslivskriminalitet er også utøvere av annen kriminalitet. Menneskehandel, narkotikahandel og andre ting. Hvordan synliggjør vi at dette her er en helhet? Nei, rapporten til det nasjonale tverretatlige og analysesenteret viser jo også det at den kriminaliteten som du beskriver her også finnes i arbeidslivet. Så vi er jo klar over det. Men det å synliggjøre det, da er vi tilbake til den problemstillingen som jeg var inne på i innledningen min også. Hvis vi ønsker at etatene i samarbeid skal kunne lage et mer finmaska nett, altså bruke sine felles, altså hjemlene sine,
i fellesskap, så må vi legge til rette for at det samarbeidet går bra. Og da handler det blant annet om å dele informasjon, det handler om å dele hverandres hjemler, det handler om å ha nok ressurser. For når vi ser anslaget for hvor mye som unndras hvert år, så ville jo dette her nesten ha betalt seg selv hvis man hadde satt av nok ressurser til å faktisk få de useriøse ut av dette. Så synliggjøre det er hvordan vi skal synliggjøre det, det er faktisk også sørge for at vi har nok ressurser til å bekjempe det, og også ha nok anskaffelsesmodeller. Altså det offentlige anskaffer for 500 milliarder i året. Det er 500 milliarder av våre fellesskapets penger, og da er det naturlig at de går foran med et godt eksempel og faktisk har en anskaffelsesmodell som setter høye nok krav til at det useriøse ikke får mulighet til å delta. Det er helt sanne ord, Trude. Og det har jo vært en debatt om at vi skulle hatt et arbeidslivskriminalitetssenter i Innlandet, så det håper vi er noe som blir prioritert hvis vi får en ny regjering på plass fra høsten av. Da er det et nytt spørsmål her fra Raymond Lilleeng. Han sier, takk for en god innledning, Trude. Vi i fagbevegelsen ønsker faste arbeidsplasser og forutsigbarhet i og utenfor arbeidslivet. Dette blir utfordret gjennom plattformøkonomien. Hva akter Arbeiderpartiet å gjøre for å beskytte arbeidstakeren for å unngå utnyttelse og dårlige arbeidsforhold, sier han. Ja, nei, altså dette med plattformøkonomien, jeg kjenner jo godt til den utviklingen. Jeg satt jo også i delingsøkonomiutvalget i sin tid. Nå sitter jeg i noe som heter Fougner-utvalget, som representant fra LO, som skal vurdere tilsetningsformene. Og da gå også inn på begrepen i arbeidsmiljøloven. Jeg hadde også litt om det i innledningen min. Og som jeg sa, og der har vi også Arbeiderpartiet på vår side, det at arbeidstakere faktisk skal både behandles og beskyttes som arbeidstakere. Så vi er nødt til å gjøre noe med begrepet som også omfavner plattformarbeidere. For arbeidstakerbegrepet må være teknologinøytralt. Det har ikke noe å si om du har arbeidsoppgavene dine via en app. Vi må legge arbeidsgiveransvaret der det hører hjemme, og vi må gi beskyttelsen til de som faktisk er arbeidstakere. Og det foregår jo også et arbeid i Europa på det nå. Vi i LO, vi er veldig opptatt av at ikke vi skal skape en kategori B-arbeidstakere. Det er mange som kanskje heller mot det i Europa, at man har en egen variant av arbeidstakerbegrepet for de som er tilknyttet digitalt. Vi ønsker ikke det. Vi mener at er du arbeidstaker, så har du krav på beskyttelse som arbeidstaker. Og det er vår plikt å gjøre noe med det, sånn at beskyttelsen i arbeidsmiljøloven faktisk også tåler utviklingen i arbeidsmarkedet i forhold til tilknytningsformer. Så der regner vi med at vi får den støtta vi trenger når utvalget legger frem sin rapport. Den kommer nå før sommeren. Jeg kan ikke si så mye om hva som kommer, men det kommer mye der som er god valgkampmat, som jeg regner med at partiene, altså Arbeiderpartiet, kommer til å støtte fullt opp om, og sikkert også de andre partiene på venstresiden. Takk, Trude. Vi fyrer på med et nytt spørsmål her. Denne gangen er det et spørsmål fra Jaroslavas Novoslavakis. Han sier, det snakkes mye om kampen mot arbeidslivskriminalitet mot mine innvandrers øyne. Han er fra Litauen og jobber i byggebransjen, sier han. Og kriminaliteten blomster. For eksempel, min tidligere sjef gjorde så akkurat som han ville. Bare jeg, med hjelp fra Fellesforbundet, som stoppet han. To konkurser, men ingen karantene eller utvisning fra Norge, og han jobber fortsatt. Jeg så ikke noe vilje til å samarbeide med meg fra offentlige, unntatt Fellesforbundet. For eksempel, jeg som byggingeniør, som jobbet i byggebransjen i 7 år, som kan litauisk, norsk, polsk, russisk. Det er jo flest språk innenfor arbeidslivskriminalitet. Som sa at kan hjelpe å kjempe. Ingen reaksjon. Hvem kan hjelpe bedre enn meg? De arbeidstakerne som er helt null mot arbeidsgivere, jeg ser jo det hvert uke, fordi det hjelper med påkrav mot utstående lønn og så videre. Når starter noe å jobbe rimelig, ikke bare å prate om det? Ja.
Nei, altså jeg er helt enig med Jaroslavas kommentar her. Altså, som jeg sa i innledningen min, så kommer det veldig mange store, flotte ord fra regjeringa. Men når det gjelder den reelle handlinga, så sleper hun bena etter seg. Og vi har jo også bl.a. bedt om å ha en gjennomgang av konkurslovgivningen. For vi ser at det her bruker man konkurs både for å fri seg fra økonomiske forpliktelser, og også for å fri seg fra tariffavtaler osv. Og man kan bare legge ned, altså slå seg konkurs, og så starte opp igjen dagen etterpå. Uten at det får konsekvenser. Vi har jo til og med hatt erfaring med at personer som har blitt fradømt næringsvirksomhet på livstid, faktisk har greid å komme seg inn og etablere nye bemanningsselskaper osv. Og bare drive videre. Så i forhold til innledningen min også, så var jeg jo inne på at lovverket vårt er rett og slett ikke godt nok for å fange opp denne type svindel. Og samfunnet vårt er jo på en måte bygd på tillit. Men vi kan ikke la det åpne opp for at man kan bare komme inn og forsyne seg sånn som det skjer i dag. Og dessverre så er det sånn at man kan tjene gode penger på arbeidslivskriminalitet i Norge, og det må vi sette en stopper for. Men da må vi ha handling og ikke bare ord. En kommentar og spørsmål til han. Han sier da kanskje 90% av utenlandske arbeidstakere er ikke i forbund. Kanskje halvparten av dem vet ikke engang om at det er en fagbevegelse. Det er også noe vi jobber med i LO. Vi jobber med å lage flere informasjonsfilmer på forskjellige språk, blant annet. Og vi har også tett samarbeid med andre organisasjoner som oftere er i kontakt med disse arbeidsgruppene enn andre er, for å på en måte opprette kontakt. Så helt klart så trenger vi at det er flere er behjelpelige med å spre informasjon. Og det er jo også et problem at arbeidsinnvandrere ofte har et litt problematisk forhold til fagforeninger fra sitt eget hjemland. Det er jo mange steder hvor på en måte fagforening er nesten ensbetydende med mafiatilstander, og det er jo ikke sånn i Norge. Men det er kanskje det som kan være litt av problemet for at man ikke ønsker å organisere seg når man kommer, fordi man kjenner ikke til hva egentlig fagbevegelsen i Norge står for. Og det må vi vel være behjelpelige med alle sammen, og så på en måte spre riktig informasjon. Og den eneste muligheten man kan ta de rette valga på, er at man faktisk har den rette informasjonen. Det er i hvert fall helt riktig. Det er i hvert fall helt riktig, ja. Tusen takk. Vi har enda et spørsmål, vi. Og det kommer fra Åse Kari Kobbersletten. Hun sier mange av de minst organiserte bransjene er bemanna av personer som ikke kommer fra norsk kulturkrets, og ikke har forståelse for at det er viktig å være organisert. Det er litt i samme gata som sist. Hvordan fanger vi opp disse, og verner de mot utnytting fra useriøse aktører? Det stenger ute norske arbeidstakere også, at disse er tilgjengelige og ikke tør å opponere. Frigjøringens pedagogikk, à la Freire, sier hun. Hvordan tenker du at vi kan da fange opp og verne mot useriøse aktører? Nei, det blir jo litt av svaret som jeg hadde på forrige, da. Vi må ha god nok informasjon. Vi må være mer på for å organisere også de som er utenlandske arbeidstakere. Og det at vi For det er åpenhet og informasjon og ikke minst strenge regler for å stenge de useriøse ute, som kan forhindre at arbeidsinnvandrerne blir utnytta. Og det handler om alt fra strenge regelverk til også hvordan norske innbyggere også tenker på sine anskaffelser. Altså, jeg har sagt det mange ganger. Altså, hvis det høres for godt ut til å være sant, så er det som regel det. Og det er ikke greit at du betaler 200 kroner for å vaske bilen din innvendig utvendig mens du er inne og handler. Da er det et eller annet muffins ute og går. Så dette her krever egentlig innsats fra flere. Vi er opptatt av at de som kommer hit fra utlandet skal ha norske lønns- og arbeidsvilkår når de jobber i Norge. Samtidig så må vi jo si at koronapandemien har jo virkelig avslørt hvor avhengig deler av norsk næringsliv har gjort seg av utenlandsk arbeidskraft.
Og det er jo et paradoks som vi også må tenke på når vi vet at vi kommer til å mangle mange tusen fagarbeidere om få år. Og vi vet at useriøsitet preger mange av disse bransjene. Og derfor så vil ikke våre egne ungdommer f.eks. søke seg den veien når det gjelder å ta utdanning og fagbrev osv. Og da krever det at vi prøver å tenke litt nytt, og at bedriftene egentlig må tenke litt på hvordan man skal rekruttere arbeidskraft i framtida også. Og for å på en måte stå, for det er det én ting vi vet helt sikkert, så er det at dette her er ikke den siste pandemien. Det kommer nok til å komme mer i åra framover. Og hvordan skal vi være bedre rusta til å møte det i framtida? Helt enig. Og så tenker jeg òg, du sier det at det med å kjøpe seg en billig vask, så er det for godt til å være sant. Og det tenker jeg òg, vi må kanskje ta oss litt på tak, hver og en av oss, holdt på å si innfødte også. Fordi at det er jo litt sånn at hvis jeg kan gjøre en god deal for meg sjøl, da, så er det kanskje ikke så farlig at vi tenker litt sånn av og til. At vi må også bevisstgjøre oss sjøl på at da må vi slutte faktisk med det, alle sammen. Og ta oss litt på tak og tenke at vi skal ha seriøsitet i alle ledd, også når vi handler for oss sjøl. Absolutt. Ja. Fordi nå har vi gjennom de spørsmåla som har kommet inn i chatten. Mange gode og reflekterte spørsmål. Jeg ser jo at det er en del rundt det organiserte arbeidslivet og ikke minst det med arbeidslivskriminalitet som engasjerer mange og bekymrer mange. Det gjelder jo selvfølgelig også både våre forbund og LO. Jeg vet ikke, Trude, om du har noen poenger som du vil liste opp sånn på slutten her nå. Fordi vi kommer til å ta vare på, jeg bare si det, vi kommer til å ta vare på alle innspill og spørsmål som har kommet i chatten i løpet av denne seansen her. Vi kommer til å utfordre politikerne våre og de politiske kandidatene til Stortinget på det samme. Sånn at vi får direkte connection fra våre medlemmer og til de som skal på Stortinget. Sånn at de er veldig oppdatert på hva våre medlemmer er opptatt av. Men sånne hovedpoenger som du kan trekke ut ifra diskusjonen, eller dine egne poenger, Trude, som en sånn type avslutning på den delen. Ja. Nei, altså som jeg var inne på, så er jo vi opptatt av at vi trenger et arbeidsliv der alle har en lønn å leve av og med. Og en arbeidsliv å leve med, og der man ikke blir slitt ned og skader seg eller dør. Ikke sant? Altså, vi trenger det å ha. Litt av den norske modellen er jo bygd på at vi har medbestemmelse. Ikke sant? Det er meninger med jobben vi gjør. Og det som utviklingen har vist oss, da, dette med organiseringen av arbeidslivet, så blir det jo stadig flere konserner. Man splitter opp selskaper. Man organiserer seg egentlig litt bort ifra arbeidsgiveransvaret. Man plasserer de ansatte i driftsselskaper i den ene enden av konsernet, og så plasserer man økonomiske interessene og de store pengene i den andre enden av konsernet. Og så har man tilsynelatende ikke den påvirknings kraften, altså det er en maktforskyvning i hele arbeidslivet som er veldig viktig å ta tak i. Og derfor så var jeg også veldig nøye på at arbeidsgiverbegrepet må utvides. Sånn at man kan gjerne lage kreative virksomhetsorganiseringer, men man må ikke kunne organisere seg bort fra arbeidsgiveransvaret. Og det samme gjelder i forhold til muligheten nå hvor man hevder at man ikke er arbeidsgiver, og at alle som jobber for dem må være selvstendig næringsdrivende eller oppdragstakere. At vi må sørge for at man får det vernet man har krav på når man er arbeidstaker. Og så er det selvfølgelig kampen mot arbeidslivskriminalitet og sosial dumping som er den største trusselen mot velferdssamfunnet vårt. Fordi at de useriøse, de tjener gode penger i Norge nå, dessverre. Og vi er nødt til å gjøre handlingsrommet minst mulig for dem. Og det handler om flere ting. Det handler om at lovverket må opp og stå. At vi tetter igjen de hullene som er. Det handler om at
Når man stjeler lønn fra sine ansatte, så må man få straff på lik linje som når ansatte stjeler fra arbeidsgiveren sin. I dag så er det helt fraværende. Og det handler om at vi må lage en nasjonal modell for anskaffelser som stiller sterke krav, slik at de useriøse ikke får tilgang til de store prosjektene i Norge, og selvfølgelig at de også blir fulgt opp og at det får konsekvenser. Og så handler det om at de etatene som faktisk stadig får nye oppgaver og skal følge opp de nye reglene som kommer mot arbeidslivskriminalitet, de må faktisk kunne få de ressursene og de hjemlene som de har behov for å kunne løse samfunnsoppdraget sitt. For nå blir de sakte, men sikkert skåret i benet, og det hjelper ikke kampen mot arbeidslivskriminalitet og sosial dumping i det hele tatt. Og så handler det om at vi må gjøre faste hele stillinger til grunnleggeren i norsk arbeidsliv. Og det betyr at vi er nødt til å gjøre noe med innleiesituasjonen. Det kom noen innstramminger nå i 2019. Det en del undersøkelser viser er at Arbeidstilsynet, som har fått tilsynsordningen og følge opp om innleien er lovlig, de har ikke kommet på bena ennå, og det er mange som ikke kan dokumentere at de har en lovlig innleie, fordi at den generelle adgangen til midlertidige ansettelser trumfer regelverket, fordi man hevder at alt arbeid som blir igangsatt er midlertidig, og dermed så kan man fritt inn leie inn. Og det betyr at hvis de innstrammingene ikke viser utslag på at det blir flere faste ansettelser, så må vi ha strengere regler mot innleie, og det er mange som tar til orde for forbud i de områdene som det er behov for det. Så det er en annen ting vi også må se på. Men det er kort fortalt hvertfall noen av de viktige sakene som er på for tida. Hjertelig takk til deg, Trude, for engasjerende og god innledning. Takk også for alle gode spørsmål som har kommet inn. Det skal vi ta med oss i vårt videre arbeid. Takk til Lisbeth og Hege. Så minner jeg om vårt neste webinar, som er den 27. april, der LO-leder Peggy Hessen Følsvik skal ta oss og innlede rundt tema om sikkerhetsnettet. Da ønsker jeg dere fortsatt en god dag, og velkommen til vårt fellesskap. Ha det godt.